da begynner man å egentlig bare slippe hele kroppen rundt og ned, så man får en så fin gjennomførsel på, sånn at det ser litt sånn smooth ut. Så vi skal først se teit ut, og så skal vi se smooth ut? Ja. Ordentlig kul ut her, så har du gjort noe gærent. I hvert fall til å begynne med, sånn etter hvert så ser det faktisk ganske greit ut. Ok. Skal jeg smile? Ja, går det kamera, eller? Ja, ja. Mange bedømmer kjønn ut ifra fysisk utseende. Men jeg selv mener at det er egen oppfatning av kjønn som bestemmer hvilket kjønn du er. Du kan jo være... Det er ikke alle som passer inn i den formen, enten mann eller kvinne. Noen er litt begge deler, noen føler seg ingen av delene. Jeg selv ser på meg selv som mann, fordi jeg alltid følt meg som det. Alltid sett det litt rart at folk kaller meg kvinne, liksom. Det har alltid føltes feil. Transpersoner kan ha masse forskjellige typer kjønnsidentiteter og behov og uttrykk og whatever. Veldig mange av oss er kvinner eller menn. Så er det en del som veksler mellom å være kvinne og mann, og noen som føler seg som en plass midt imellom, eller en plass langt utenfor hele det kjønnssystemet. Og vi er på en måte det motsatte av dem som er cis-personer, som er de folkene som har samme kjønnsidentitet som det som ble forventet av dem, ut fra hvilket kjønn de fikk tildelt for fødselen. Uttrykket født i feil kropp, da tenker jeg forventninger. Altså, samfunnet forventer at hvis du er født med en sånn kropp, så skal du oppføre deg sånn og sånn. Og de som på en måte ikke føler seg som det andre, altså det man blir oppfattet som, de må på en måte gjøre noe med seg selv fysisk, for at det skal stemme overens med det som er inni hodet. Som jeg selv, jeg er jo da født i feil kropp på en måte. Og for at jeg skal bli oppfattet som det jeg er inni hodet mitt, så må jeg gjøre noe med kroppen min fysisk, fordi folk oppfatter det som at min kropp skulle tilsi at jeg er veldig feminin, og at jeg oppfører meg som en kvinne. Men det stemmer jo ikke. Så det har mye med oppfatning og forventninger å gjøre, tenker jeg. Jeg bruker bare ordet trans, fordi det er kort og enkelt, og så kan man putte liksom hva som helst etter. Transperson, transkjønna, transseksuell, transmann, transdame. Og kjønnsidentiteten min er mann, så at det jeg sier om meg selv som jeg tenker at er relevant i forhold til kjønn, er at jeg er en mann. Og trans blir på en måte en tilleggsmarkør som forteller noe om hvilken type mann jeg er. Jeg kan også for eksempel si at jeg er en hvit mann, eller at jeg er en bifil mann, eller at jeg er en transmann. Og for meg så betyr det bare at jeg har litt annen bakgrunn, erfaring, oppdragelse og muligheter enn en del andre menn. Men jeg tror jeg føler meg som mann på samme måte som alle andre menn, uten at vi har hatt noe møte hvor vi ble enige om hvordan vi skulle føle oss. Men ja. Akkurat nå så min kjønnsidentitet blir ofte, altså, jeg blir kalt begge deler, holdt jeg på å si. Jeg tror det er fordi jeg ser veldig androgyn ut. Jeg har både mannlige og kvinnelige trekk.
Og derfor så blir jeg ofte kalt begge deler. Det han, og det hun. Men jeg føler selv at de første ganger så sier folk han til meg. Noe som gjør meg veldig glad på innsida, liksom, fordi da ser folk hvem jeg virkelig er. Så kjenner jeg det at hvis det er noen som sier hun, så blir jeg veldig sånn... Ja, det er vondt, men samtidig så kan jeg på en måte ikke kreve noe annet, fordi de vet ikke. Da jeg klarte å putte ord på hva det var som ikke stemte med mine egne følelser og mine egne tanker rundt min egen kropp, så var det skikkelig kjipt. Det var helt jævlig, og jeg trodde ikke at det gikk an å gjøre noe med det. Jeg trodde at transpersoner var freaks som gikk rundt og så ut som de prøvde på å være noe de aldri kunne være. Så jeg prøvde jo fortvilt å finne andre løsninger, men uansett hva jeg prøvde, så endte jeg alltid opp med det samme svaret. Og det var ikke før jeg rundet 20 år at jeg faktisk torde å stå i speilet og si til meg selv at jeg er mann. Det er den jeg vil være, det er det jeg er. Og da var det som det var 10 tonn som lettet fra skuldrene mine. Det var råskummelt å si det, men å bare få sagt det høyt til seg selv, det var helt... Du må nesten gjøre det for å kjenne det litt på kroppen og innrømme det for deg selv. For jeg var mest sannsynlig den siste som ville akseptere at det var svaret, liksom. Jeg tror veldig mange har bildet av det som drag queens, altså som en showbusiness, sånn kjempestore parykker og masse smink og store pupper, og at de har på en måte, de ser ikke på det som at det kan være et vanlig menneske som bare er liksom en del av samfunnet, sånn generelt på en måte. Jeg var vel da 18-19, når jeg da forstod at jeg ikke var kvinne, som da var mitt tildelte kjønn ved fødsel. Og jeg følte meg mest komfortabel med da kjønnsnøytral. Og etter en stund da følte jeg meg mer som hva vi kaller da agender, som da egentlig ikke har et godt ord på norsk. Nærmest er veldig ukjønnet, men jeg liker ikke det ordet for meg selv. For meg så er kjønn veldig flytende, så det liksom... Det kan forandre seg fra dag til dag, det kan forandre seg i løpet av dagen. Og det liksom... Jeg tror nok det kommer til å forandre seg i løpet av livet også. Jeg har vel blitt mer komfortabel med femininitet og sånt noe etter dette her. Så mer komfortabel med kvinnelighet da, i forhold til meg selv etter at jeg fant ut om min egen kjønnsidentitet da. Jeg hadde en idé om hva det ville si å være dame når jeg ville begynne å komme ut, og den var så langt fra sannheten som man kunne komme. Og det er veldig mange som går på samme smellen, at man ser for seg at damer er på denne måten, og det er høye hæler, det er strømper, og det er kjole, og det er et hav av sminke. Og så viser det seg at for det første så tok jeg på meg alt dette her, og tenkte at yes, nå skal det bli bra. La oss se bort fra det faktum at jeg ikke kunne sminke på den tida i det hele tatt, så det var jo en skivebom fra start. Men det i tillegg å stå og se seg i speilet i det som er nesten strippehæler, strømper og kjole, det ser ikke bra ut. I hvert fall ikke når man tenker for at dette skal gå i en hverdagslig setting. Så på et tidspunkt så gikk det opp et lite lys om at kanskje jeg skulle begynne å se på de som er på butikken og de som står foran meg i rulletrappa. Og da var det obskønt døve klær egentlig. Det var så vanlig, det var liksom bukse og t-skjorte, det var lite sminke, det var liksom, alt var veldig plaint. Og når det lyset går opp så blir det ganske mye lettere. Men man skal igjennom en sånn som veldig mange cis-kjønnede jenter har når de er typ mellom 12 og 15. Man skal skivebomme mye. Man skal gjøre ganske mye dumt når det gjelder stil og sminke. Og det må man gjennom. Eneste utfordringen er at hvis man er ute litt sent, sånn som for eksempel mellom 20 og 30 et sted, så er det ikke kult å ha de bommertene når man er voksen og skal være etablert. Det blir slått litt hardt ned på.
Så ja. Uten mørk stemme, uten et snev av skjegg. Når du ikke er så rent lite begavet på brystkassa heller, så blir det veldig vanskelig å passere som mann, for å si det mildt. Så i stedet for å bruke herretoalett når jeg var i byen, så brukte jeg handicap-toalett. Og det føler jeg også blir feil, for det er ikke et handicap jeg har. Men det var uansett alternativet enn å gå på dametoalettet og få svinkjeft av en gammel kjerring som står der og hva du gjør her? Du skal ikke være her. Men når jeg da kommer på herretoalettet, så er det en annen mann som står der og bare, du er på feil toalett, kom deg ut. Så da var handicap-toalettet liksom det nærmeste jeg kom. Men når jeg for på byen, så tar man en øl med kompiser. Så prøvde jeg å unngå å gå på toalettet i det hele og det store, for der har du bare mann- og dametoalett. Og da blir du stående der, og pulsen begynner å slå. Aner ikke hvilket toalett du skal gå på, men du må virkelig, virkelig på do. Og endte med at jeg dro hjem i stedet. Og det ødela liksom litt av min sosiale helgeaktivitet, for å si det sånn. Så det er ganske nedverdigende. Det er en veldig nedverdigende prosess hele det første året, føler jeg. For du skal prøve å passere som et kjønn du identifiserer deg som, men det er ingenting av kroppen din eller utseendet ditt som stemmer overens med det andre forventer å se når de ser en mann. Det har jo vært ganske mange hverdagslige problemer. Det har vært ganske mange opp gjennom tida. Det er jo alt fra er det trygt å gå på bruke denne doen? Så enkelt, liksom. Kommer jeg til å få juling? Kommer noen til å se stygt på meg? Kommer noen til å si noe? Til kan jeg gå ut og drikke trygt? Kan jeg gå på byen? Er det safe for meg? Altså, man er jo klar over statistikken. Den er jo ikke pen. Transkvinner er jo så utsatt i alle aspekter av livet, egentlig. Og da blir det ganske risky å bevege seg rundt egentlig bare i samfunnet generelt. Når man oppsøker helsevesenet på grunn av kjønn, altså når det er derfor man går dit, så tenker jeg at man trenger å bli trodd, da. Jeg hører om utrolig masse transfolk som møter en sånn her, ja, er du sikker på det? Det kommer sikkert til å gå over, bla, bla. Og det kan hende for noen at de ikke er sikre, og at ting kan forandre seg over tid. Men det betyr ikke at det ikke er viktig for dem her og nå, og det betyr ikke at de ikke skal møtes og få hjelp og råd nå, da. Og det tenker jeg at er veldig viktig. At man møter folk der hvor de er i livene sine akkurat nå, og hjelper dem som best man kan. Det er litt vanskelig å si hva man tror at Rikshospitalet forventer av deg for å være den de vil gi behandling til. Og jeg har også hørt og vært veldig mye borti det at mange er så redde for å ikke få den diagnosen at de lyver seg fram til det riktige svar, på en måte. Og selv mange som prøver å lyve seg fram til svaret, ikke kommer fram til det riktige svaret også. Alt er jo forskjellig fra person til person. Og har også vært borti at noen snakker med noen andre som har fått den diagnosen, og hører hva de fortalte, og forteller da egentlig ikke sin egen historie, men noen andres, for å få den diagnosen. For det betyr så mye for ganske mange. Ikke bare mangler jeg på en måte råderett over egen identitet, men jeg mangler også råderett over egen kropp. Hvor andre folk liksom forteller meg hva som er riktig for meg å tenke om egen kropp, og hva som er riktig for meg å gjøre i forhold til egen kropp. Og folk blir sånn, ja, det er jo helt fryktelig hvis du skal ta testosteron. Da kommer du jo til å få sånn mørk stemme og skjegg og sånn. Jeg er jo sikker på at du vil ha det. Og det tenker jeg at ja, det er et valg jeg må klare å ta. Og selv om det virker merkelig for noen andre, så virker alle andre mennesker sine valg merkelig på veldig mange andre mennesker. Og jeg synes det er kjipt at noen andre skal få lov til å bestemme hvorvidt jeg får tilgang på noe som jeg synes er nødvendig for meg da, og mitt liv. Hvis jeg sier at det her er jeg helt overbevist om at kommer til å gjøre meg lykkelig, jeg har veldig lyst til å i hvert fall prøve det, synes jeg det er kjempemerkelig at noen andre skal kunne si nei. Jeg vet bedre enn deg. Jeg vet hvem du er. Jeg vet hva du trenger. Du vet ikke det, du. En utrolig umyndiggjøring, som om jeg ikke er et voksent, oppegående menneske som vet hva jeg trenger, og hva jeg vil, og hvem jeg er.
Og jeg slet veldig mye med sinne og frustrasjon, og både skadet og såret folk jeg var glad i, og havnet jo i mye trøbbel med politiet, og ble arrestert, og hadde et par voldsdommer. Og til slutt så måtte jeg bare ta tak i det, og det kunne ikke gå noe lenger. Jeg hadde valget mellom å leve eller å dø, og jeg valgte å leve. Og da var det mann jeg måtte være. Jeg var ikke villig til å vente på den offentlige behandlingen, egentlig. Og jeg hadde et litt ublidt møte med pasientorganisasjonen, og også den ene behandlingstjenesten som jeg ble referert til av pasientorganisasjonen. Var ikke helt fornøyd med det, så jeg gikk ved en tilfeldighet egentlig, så kom jeg til en privat behandler og fikk begynt på hormonbehandling. Og det innebærer å blokkere testosteron og så tilføre østrogen. Og i det jeg begynte på det, altså til å begynne med så merker du ikke stort. Det tar en stund før effektene begynner, og de første effektene du merker er de mentale. På forhånd så hadde jeg egentlig ikke sett for meg at det skulle være noe særlige effekter i det hele tatt. Var litt pessimistisk egentlig. Var litt redd for at om dette var riktig eller ei, for man kan liksom aldri være helt sikker, og jeg har alltid vært litt sånn usikker på om ting er helt greit. Og så, etter cirka en måned på østrogen, så jeg begynte på antiandrogener først. Og da var det egentlig som noen sky letta litt i huet mitt, egentlig. Det ble veldig mye klarere. Jeg fikk en helt annen måte å det er vanskelig å beskrive, men hverdagen ble ganske annerledes. Ting ble lettere, jeg ble mye piggere. Og jeg slutta å være så forbanna sur. For jeg var så gretten egentlig konstant, og så begynte jeg liksom på østrogen og antiandrogener, og så bare forsvant det. Plutselig hadde jeg tålmodighet, plutselig var jeg liksom avslappet, jeg var balansert. Jeg klarte å håndtere situasjoner uten å fly i flint, uten å bli lei meg, uten å føle at verden ikke forstod meg. Jeg visste jo ingenting om hva jeg kom til å møte i løpet av prosessen. Så det hadde jo vært veldig fint om fastlegen da kunne bare se på meg, høre på meg, og så fortelle meg at det går nok bra. Først så må du hit og prate med meg, og så blir du sendt videre til en psykolog, skal fylle ut litt papirer der, og så blir du da henvist fra den psykologen og til Rikshospitalet, når psykologen mener at det er forsvarlig å sende deg dit. Når du da kommer til Rikshospitalet, så vil du begynne på utredninger, og den vil ta ca. et år, og så begynner du på hormoner, og så får du operasjoner, og så kan du leve lykkelig resten av ditt liv. Det hadde vært veldig greit å få vite et hendelsesforløp, liksom. Men det er jo ikke sikkert at alle trenger å lære riktig så mye, men bare om så grunnstegene, de første stegene du skal gå til, det kunne ha vært greit å vite. For du aner ikke hva du kommer til, aner ikke hva du skal gjennom, aner ikke hvordan det vil kjennes på kroppen. Plutselig så kan du gå på en smell, hvem som vet. Det hadde vært litt mer betryggende å vite at legen vet i hvert fall hva han sender meg til. Men da må nesten bare bruke 2 minutter av dagen sin og så google og lese litt om temaet. Vite hva som skal skje. Vite hva en transperson er for noe. Vite hva en kvinne til mann-trans er. Vite hva en mann til kvinnetrans er. Og ikke være sånn, superfascinert, og du var skikkelig rar. Jeg vil vite mer. Det er bare kleint og ubehagelig, og du føler deg nok som en frik når du kommer til legen første gangen. Du trenger ikke føle deg mer som en frik når du går derifra. Jeg har jo lært mestparten ut av det jeg vet ved å surre på internett og lete etter informasjon selv. Men jeg kan se for meg at om jeg ikke har gjort det, så hadde det vært veldig fint om jeg har ført til en person som jobber i psykiatrien, legekontor. Enkelt og greit at de vet veien videre, vite hvem de skal snakke med for å få ordnet ting, om man ønsker
fysiske forandringer og alt sånt der. De trenger ikke nødvendigvis å vite alt hvordan, men å kunne finne ut av hvem som i det minste vet. Jeg skulle ønske at når jeg dro til legen eller var i kontakt med helsepersonell, at jeg slapp å liksom være stresset i forkant. For jeg er alltid så redd for at de enten skal misforstå hvilket kjønn jeg er, eller at det at jeg er trans skal bli helt ekstremt viktig, sånn at man liksom mister fokus fra andre ting. Og jeg skulle ønske at folk var sånn her, at de kunne se meg, og så se i papirene mine at det står at jeg er juridisk kvinne, eller at det står at jeg har en diagnose som transseksuell, og så tenker sånn her, ok, greit. Og så legge det fra seg, med mindre det er relevant, men skjønne at da skal man respektere min kjønnsidentitet, som betyr at jeg skal omtales som han, både til ansiktet mitt, når man snakker med kollegaene sine, når man skriver journal og lignende, og jeg skal behandles på lik linje med andre menn. Da. Så hvis det er liksom, hvis jeg skal bli lagt inn en plass hvor det er delt opp i kvinner og menn, så skal jeg ikke trilles inn sammen med damene. Da må jeg være sammen med mennene. Det er minst stressende for meg og de andre pasientene. Som fremtidig helsepersonell selv, så ønsker jeg å ta mine egne erfaringer videre og utnytte de og prøve å bli et bedre helsepersonell. Jeg har erfaringer selv med at man blir ikke sett på som et helt menneske, et individ på en måte da, i mange situasjoner. Derfor så ønsker jeg å prøve å fokusere på det, at jeg ser hvert enkelt menneske som forskjellig. At man er ikke en diagnose. Man er et menneske med en diagnose. Og det er en stor forskjell på det. Jeg tenker at hvis man som helsepersonell er usikker og ikke vet, da, så er det helt greit å si at nå er jeg usikker, jeg vet ikke. Og så er det lov å stille noen spørsmål, men man kan heller ikke forvente at pasienten skal være et vandrende leksikon på det her. Det er veldig masse folk som er trans, som kan helt sykt mye. Mye mer enn det man kan forvente av en ung person i en annen situasjon. Men det betyr ikke at man kan bruke dem som leksikon. Da må man heller liksom være ærlig på at det her kan jeg ikke alt om, men jeg har selvfølgelig lyst til å møte deg som det mennesket du er. Fortell meg hva som er viktigst i forhold til hvordan jeg kan respektere deg, og så skal jeg lese meg opp. Jeg mistenkte veldig lenge at det var liksom bare et tilfelle av ekstremt dårlig selvtillit, og at det var noe galt med kroppen min og hvordan jeg så ut, at jeg prøvde å gjøre det på forskjellige måter. Mer feminint, mindre feminint, men fortsatt jente. Men etter jeg liksom innså at det var trans, så har jeg bare innsett at ja, jeg er gutt. Det er ikke mer komplisert enn det, og jeg tror ikke at jeg føler meg som gutt på en annen måte enn gutter som er født med penis. Jeg bare har et mye mer bevisst forhold til det. For meg så er det ikke så viktig at jeg må ha så mange båser å bli dyttet inn i, men alle andre ser ut til å synes at det er dødsviktig. Så det er for dem sin del at jeg har de. Men akkurat den identiteten med kvinne og den identiteten med trans, de to har jeg slåss for. De er mine. Så de har jeg uansett. Jeg har aldri vært i den liksom, situasjonen hvor jeg har vært helt sånn deprimert og sånn som man hører generelt. For jeg har veldig inntrykk av at det er veldig mange transseksuelle som har det helt forferdelig med seg selv. Så det var litt morsomt å vite at det er ikke nødvendigvis, det må ikke nødvendigvis være et problem sånn, som liksom tærer skikkelig på deg som et menneske. Det er liksom bare, jeg er nesten glad for at jeg er transseksuell, for da tror jeg blir et veldig mye mer åpent menneske enn mennesker generelt. Jeg ønsker meg mer informasjon rundt kjønn. Jeg ønsker meg at det skal bli mindre tabu, og at det skal være noe vi kan snakke om. Og noe folk kan tenke over. Fordi for meg så handler det om frihet. Frihet til å være den du er. Frihet til å velge dine egne båser og kategorier. Og jeg tror at med mer informasjon rundt det, og mer samtaler, så kan det føre til at alle får muligheten til å tenke over sin egen kjønnsidentitet. For det handler ikke bare om å være trans eller cis. Det handler om på hvilken måte du ønsker å gjøre kjønn. Det er jo viktig for deg også.